mesteparten av oppgaver. Det her er jo en, altså i de senere eksamensoppgavene nå, så har egentlig rutinene som vært beskrevet, vært mindre enn det her. Den her er jo på en side cirka. Og ofte så er det jo de som beskrevet noe mindre, men det som er viktig er å ta tak i liksom, konkrete ting i oppgaver, og svare helt konkret og bruke opplysninger i oppgaver i besvarelsen. Det du får kredit for, ikke bare svare som på generelt grunnlag, og som om ikke det gjaldt et spesiell bedrift i hele tatt. Det er litt dumt. Nei, altså det blir ikke feil da, men det er klart, du kan jo nevne det, og det er klart at egentlig så er det jo, du kan si, utgangspunktet for det du kommer med er jo også hvordan ting burde ha vært. Sånn som så her nå, så grunnen til at du her må gjennomføre selv pristesting og selv kontroll mot mottak, for eksempel i form av å sjekke mot varelagerregistreringen, er jo selvsagt, altså, det de skulle ha gjort, men som ikke gjort, det må du kompensere gjennom egne substanshandlinger. Så dermed så blir jo på en måte det som slik det burde vært, også bli et rettesnor for hva du må gjøre da. Men ikke for mye på det, for sånn som oppgaven er formulert, så hvilke risiko ser du i sammenheng, og hvordan vil de påvirke revisjonen, står det her da. Så slik sett så er det litt på siden, men ikke, altså, det er ikke noe farlig å gjøre det, men det er kanskje ikke at du får så mye uttelling for det. Skulle du si noe? Ja, jeg tenkte på det samme som hun var litt sånn... Ja, det, men det er litt går litt på det, altså. At du, det er jo naturlig å nevne litt, da, og du kan si det slik det burde ha vært. Hvis det ikke er sånn, så må du kompensere for det gjennom substanshandlinga. Ja. Ja. Så har du altså punkter med observasjon, ekstern innhentelse. Ja, ja. Og det må jo på risikovurdering da. Ja. Har du brukt det her? Ja, vi skal se litt når vi kommer på besvarelsen nå, så har de brukt litt ISA. Kanskje ikke så mye, men... ja, det kan du, og det er klart det er relevant å referere til. Også bruke de punkter som står der. Men i forhold til her... ja, det blir kanskje, altså, jeg føler vel kanskje at, ja, jeg må gjerne gjøre det, men jeg føler vel at her er så mye å ta fatt i selve rutiner. Ja, nei, det var risikovurderingshandlinger, det var altså, ja. Hvilken type risikovurderingshandlinger det var. Da var det, jeg vet ikke, 7 punkter. Ja, stemmer, ja. Mm. Ja, i den 3.15. Ja, mm. Ja, det er jo relevant. Altså, det er relevant å henvise til, men du kan si her nå forlanges det mer enn du bare skal nevne dem, for du skal også bruke dem. Og hvilken av de 7 kategoriene, altså hvilken av de 7 det her egentlig snakker om, det er ikke så viktig at du ser frem den svakheten. Men det er innmari det er pluss å nevne til at risikovurderingshandlingene finner du i ISA 315, sånn og sånn. Ja. Og du kan si, som jeg har sagt dere før, at i det kurset her så er nok henvisning til ISA viktigere enn det var i årsregnskap. Og det, vi skal se litt på det på slutten av dagen, og vi skal innarbeide litt mer denne ordlista. I den grad vi ikke allerede har tatt det. Ok, hvis vi da har vi liksom kartlagt her, og jeg skal bare gå litt gjennom den besvarelsen min. Det er ikke at den er noe perfekt eller noe sånt, men det var kanskje en besvarelse jeg ville gitt A da. Det burde være kanskje det. Og det som også er mitt poeng, er at på en måte, jeg prøver å gi dere litt oppskrifter, noen knagger å besvare på, for det her er et fag, tror jeg da, hvor man kan få litt utbytte av og også få lesning utenom, altså utenom å lese læreboka. Og det som mangler litt er jo på en måte liksom knagger liksom forhold til å få hengt det her på da. Og det jeg har gjort i denne oppgaven, det er på en måte først å ta risikofaktorer i innkjøpsrutiner. Det lønner seg med litt sånne overskrifter også, bare sånne litt struktur, og så vil jeg da etterpå se på hvordan risikofaktoren påvirker revisjonen, og så tar jeg for meg varekjøp for seg og varelager for seg. Nå har dere ikke fått det, men jeg kommer også til å legge ut den offisielle løsningsforslaget til oppgaven, som var litt knappere på en side, og mye av det som står i den løsningsforslaget, det har jeg da
også fletta inn i besvarelsen her da, spesielt det første punktet da. Og da tar jeg risikofaktorene, og da ser vi jo, vi har dekket de fleste i det her, håper jeg. Det er ingen tilgangskontroll i lagerstyringssystemet. Det er en svakhet som innebærer risiko for feil i regnskapet, både som følge av ubevisste autoriserte endringer og eller bevisste. Og det er en risikofaktor, og den henter inn senere her nede en plass under hvordan det påvirker revisjonen. Blant annet at revisor bør gå gjennom loggen da. Det står bare helt til slutt, tror jeg, faktisk. Vi tatt med helt til slutt her. Ja, sant? Revisor må finne ut om manglende tilgangskontroll har påvirket regnskapet, for eksempel ved å teste kvalitet i faste data. Logg på endringer av faste data bør gjennomgås dersom en slik finnes, og så bør han også da gjennomføre en bruttofortjenestanalyse for å se, få et første inntrykk av effekten av svakheten. Ingen kontroll mot bestillinger. Det kan være at kjøkkengleder mottar varer som ikke er bestilt. Det har jeg vel egentlig ikke tatt med her da. Det sto bare at det var mulighet til å sjekke mot bestilling, men det kontrolleres ikke mot bestilling. Det kan jo medføre at du får varer som du ikke har bestilt, som medfører ukurans i varelagret, og risiko for at det verdsettes eller mottas færre varer enn bestilt. Det kan føre til tapt salg da. Og så er dette at mottatte varer kontrolleres ikke mot pakkseddelen. Dersom moderne kjøkken fakturerer i samsvar med pakkseddelen, så vil jo det at medføre at varekjøpet blir feil, dersom mottatte varer ikke stemmer pakkseddelen. Så har du prisene i varelagringssystemet oppdateres halvårlig på grunn av prisliste fra leverandør. Dette kan medføre avvik i forhold til regnskapslovens bestemmelser. Det var jo det vi så på her. Og så står det daglig leders at inngående faktura er meget mangelfull, og der kommer det jo inn det som du nevnte, altså på en måte at du, hvordan rutina burde ha vært, det er liksom avgjørende for faktisk hva du som revisor må gjøre da. Når de ikke har gjort det, så må du gjøre det. Og det som er på en måte tommefingerregelen for den viktigste handlingen, nemlig godkjennelse av inngående faktura, det er jo mottak, pris, utregning, og hvor pris også innbefatter avtaler. Inngående faktura kontrolleres ikke mot pakkseddelen. Det gjør at det er mulig for moderne kjøkken å fakturere varer som ikke stemmer med pakkseddelen. Hvis fakturaen heller ikke stemmer på mottatt vare, blir varekjøpet feil. Dette innebærer også risiko for at det betales for varer som ikke er mottatt. Og du vil også for eksempel ikke bli avdekket om faktura kommer to ganger. Sånn som den da gjorde i Harstad, som vi nevnte i pausa. Og så står det inngående faktura kontrolleres ikke mot prislista, og heller ikke for utregning. Sånn. Og det må du da kompensere med egne tilsvarende handlinger. Bokføring utføres eksternt. Det innebærer arbeidsdeling og en positiv element. Og så jeg bare tatt med her, selv om det ikke er etterspurt da. Selv om det ikke er etterspurt, så... Og vi har ikke vært så mye innom det. Dere har jo hørt om dette med nummerert brev tidligere. Men det her, så svakheten her, ADC kommer nok et behov for å skrive et nummerert brev. Eller egentlig en plikt å gjøre det. Vi skal senere gå inn i hvilke konkrete forhold som må tas opp på nummerert brev. Det står i revisorlovens paragraf 5254. 5.2 er det vel. Og formalkrav i 5.4. Men jeg tar det noe med her da, slik at vi vil nok skrive et nummerert brev om dette her. Men det forventer ikke at dere, var det ingen som var inne? Jo, det var nok som var inne om det faktisk. Men det forventes var egentlig ikke at dere, på nåværende tidspunkt burde nevnt det, men det kunne vært nevnt når dere har lært om det da, for å si det sånn. Og så kommer dette, sant? Det er av og til sånn, for å komme i rett spor i tankeprosessen, når du skal skrive, så lønner det seg av og til å skrive hva du skal skrive om. Sant? Her nå, slik at når de da har laget en overskrift her nå, hvordan risikofaktorene påvirker revisjonen av varekjøp og varelager, så tvinger med det til å svare på det spørsmålet. Det blir som å skrive norsk stil. Du bør liksom sette overskrift over det du skal svare på, så gjør det at tankene dine, at du svarer på det spørsmålet. Og det er jo svært ofte problem med besvarelse på det her og å skrive norsk på videregående eller hva det måtte være, at man ikke svarer på spørsmål og oppgaver, misforstår oppgaver. Så dette er en måte å sikre seg på. Og da kommer jo dette, jeg ville starte med en vurdering av internkontrollen, basert på omvendighet til svakheter, i foretakets internkontroll vurderes kontrollrisikoen til å være høy. Dette innebærer at det velges en angrepsvinkel hvor revisjonshandlingene utelukkende består av substanshandlinger.
ut fra det jeg nevnte i sted, så er det kanskje ett punkt der du kan tenkes å brukes test og kontroller, og det er ved varelagertellingen. Men vi vet jo ikke kvaliteten på den. Vi vet jo ikke om de er gode, knallgode på varelagertelling, men det kan jo hende at de har en... Vi kaster pakkcellene, men vi konsentrerer oss innmari med varelagertellingen. Den gjør vi korrekt, og der har vi system og greier. Så der kan jo tenkes at du kan bruke test og kontroller, men det er jo ingenting som tyder på det da. Men det gjør i hvert fall at varelagertellingen blir viktig, og da bør du ha en angrepsvinkel kun av substanshandlinger. Og da må man skrive det. Angrepsvinkel. Ja, altså, jeg prøver å tenke sånn. I mitt hva skal jeg si, sensor er primitiv sjel. Ja, men det er ofte sånn at du sitter og skal sensurere 50 besvarelser. Jeg har ikke så mange lenger, faktisk. 40 kanskje. Sånn. 25 her og 15 i Molde. 15 her og 25 rundt hjemme. 50. Ja, kanskje nok flere. Eller, ja. Men altså, sant? Du prøver å kikke etter ting, og du prøver liksom å, du skal lese om det, og da, typisk sånn, ordet angrepsvinkel er nok da et ord som sensor ville like å finne igjen, for å si det sånn. Og det er en innmari grei innledning også. Hva ligger i DOR, den overordnede revisjonsstrategien, så ligger det tre ting, vesentlighet, risiko og angrepsvinkel. Vesentlighet har vi ikke peiling på her. Har ikke et regnskapstall, sant? Så kan vi ikke si noe om. Men det er en grei automatikk. Når du skal besvare metodikkoppgave, har de tatt med de elementene som står i DOR. Ja, risikomomentet har de tatt med her, men da bør du også konkludere i det andre momentet, nemlig angrepsvinkel. Vesentlighet har du ingenting å si om her i oppgaven, for det står ikke et eneste regnskapstall. Så du kan ikke beregne vesentlighet. Sant? Men du kan si at det er jo tre moment som inngår i DOR, de tre nevnte. Vesentlighet kan vi ikke si noe om. De to andre ville, altså på en måte, risiko er det vi konsentrerer oss om, og da er det naturlig også å konkludere som DOR krever at vi skal gjøre, i en angrepsvinkel. Ja? Tidsplan? Ja. Ikke her. Det står at det skal være med i strategien, ja. Ja, det er, ja, altså, jeg vil jo si nei. Altså, fordi at det er mer en praktisk sak, da. Fordi at det som skjer er at du må lage en tidsplan med hensyn til bemanning, ressurser som kreves. Vi går ikke så mye inn på det, for det er jo mer en sånn administrativ ting, og dere lærer, her skal dere lære mer metodikk, da. Men det, altså, det er klart at... Og det kan sies sånn generelt da, det er jo hvis det står en liten bedrift, så reviderer du kun i årsoppgjøret. Og da sier at du setter av 3 dager i februar til å revidere det selskapet her. Men hvis det er et større selskap, så har du også en interimsrevisjon, som vi kaller det, sånn på høsten, hvor du går gjennom regnskapet fram til den datoen. La oss si at det skjer i oktober, så går du gjennom regnskapet fram til og med september. Og da må du jo planlegge å ha bemanning også på det tidspunktet der. Sant? Og det har noe med planlegging. Husk han jeg jobbet, så det er helt sikkert ikke sånn lenger. Da hadde vi en vegg hvor det stod navnet på alle, så sto det hvilket oppdrag de var på hver enkelt uke. Og da så du liksom bemanningen, og det var innmari oversiktlig, ja. Men det gikk jo greit så lenge det ikke er for mange ansatte. Og da visste det var liksom det planleggingstavla da. Nå er jo dette her mer elektronisk, skulle jeg tro. Stemmer det? Ja, altså i form av at du går inn på PC-en din og sjekker planen fremover. Nei, det er mer administrativt, ja. Men det... Ja, og det får man ta til hvert. Ok, og så tenker jeg, altså det er klart at det som vi har her nå er jo en grei struktur. Men kanskje vi bare kan avslutte det. Jeg prøver nå liksom likevel da, og jeg har i hvert fall satt opp et forslag til en besvarelse basert på oppskriften vår. Jeg har lagt så mye. Arbeid i det, så må jeg få lov å ta det ut. Men altså, det er klart at hvis det her, altså en sånn, jeg tror nok, hadde du gjennomført en sånn oppstilling som vi har gjort her nå, såpass fyldig, så tror jeg nok at du har fått en bortimot fullgod vurdering av det, altså. Men hvis vi nå tenker oss den besvarelsen her, i forhold til oppskriften vår, da, sånn, så har vi jo, vi har to forhold her. Vi har varekostnad, og vi har varelager, sant? Og vi har jo da 1, 2, 3, 4 og, ja, ble litt avstand her, 4 og 5. Og 1 er jo da altså analytisk, sant?
Og to Tesla-kontroller, hvis det vurdert. Det kan jo hende mulig her. Jeg ville ikke gjort det når det gjelder varekjøp, for der er det ikke internkontroll som skulle vært til stede i hele tatt. NA, eller IA, ikke aktuelt. Og så har vi da primær. Og så har vi periodisering, PER eller verdsettelse, og så har vi da sekundær her. Når det gjelder det analytiske, så har jo vi allerede to ganger nevnt bruttofortjeneste. I ville ganske, altså sånn som det selskapet her var konstruert, med såpass bevisst valg med hensyn til manglende internkontroll i forhold til pakkseddel, så ville nok gi ganske kjapt hjemme på kalkulatoren og beregne bruttofortjeneste. Eller regnearket, eller hva det måtte være. Vi ble ganske spent på den bruttofortjenesten. Det vil være en indikasjon på om ting stemte eller ikke. Og da, som det står i løsningen her, at bruttofortjeneste, det dekker jo, og her tar vi med påstander, sant? En slik analyse vil være med på å dekke regnskapspåstanden, fullstendighet, gyldighet og periodisering for varekjøp, og fullstendighet, eksistens og verdsettelse av varelagret. Og grunnen til det har vi tatt tidligere, sant? Hvorfor den bruttofortjenesten dekker alle dem. Og det er jo fordi at vareforbruk, det er jo varekjøp pluss endring varelager, og det gir vareforbruk, og salg minus vareforbruk er jo bruttofortjenesten. Og i endring varelager så er det IB og UB varelager, og da ser vi at det er alle tre områdene er inkludert, salgsområdet, som vi også tar med der, men som ikke er aktuelt her, varekjøp og varelager. Alle inngår i bruttofortjenesten. Og det omfatter både periodisering, skal jeg ta det en gang til? Det omfatter jo både periodisering, gyldighet og fullstendighet. Fordi at hvis vi nå har en budsjettert bruttofortjeneste på 100 minus 60 er lik 40, og hvis det da er ugyldige varekjøp her på 10, så vil jo bruttofortjenesten gå ned til 30. Er det ufullstendige varekjøp, slik at de bare er 40, de skulle vært 60, så påvirker det også. Og her er det svart omsetning, ufullstendig omsetning eller ugyldig omsetning, alt dette er sånn. Så vil jo, eller svart omsetning som er holdt utenfor, så vil jo det også påvirke fullstendighet og gyldighet her. Så det påvirker alle tre. Samme gjelder jo, altså bruttofortjenesten, gjelder det også varelager. Her kan det også tenkes at du gjør en beregning av omløpshastighet da, men... Men det er klart at i selskap som dette, så vil det ganske fort vil være innmari interessert i bruttofortjenesten for å sjekke om det her indikasjoner på feil. Når det gjelder test og kontroller, som sagt så valgte en angrepsvinkel kun bestående av substanshandlinger. Ja. Jo, den er en vesentlig del der også. Men på en måte, du gjør alle regnskapsanalyser først, og så bruker du dem på ulike punkt senere, lenger nede i handlingene dine her. Husker vi gjorde jo det på varelager i fjordata også. Når vi startet for eksempel revisjon av varelagret, eller når vi startet revisjon av salgsinntekter eller varekjøp, så var punkt 1, hent frem den bruttofortjenesten som du har gjort tidligere, og se om det der lå indikasjoner på manipulering, for eksempel. Og da gjør du også det for omløpshastighet. Den kan da si noe om ukurans. Hvis det for eksempel da er en lav omløpshastighet, for det hadde vært en varelageroppbygging, så vil jo det si at her er det balla på seg. Her er det indikasjoner på ukurans som ligger i forholdstallet omløpshastighet. Så du bruker den bruttofortjenesten da, den danner utgangspunkt liksom som førstegangsinntrykk hvor landet ligger da. Ja, og så har jeg tatt det her via da, brukt den oppskriften min her,
Når det gjelder varekostnaden, sant, så det en debetpost. Det vet jo dere. Det medfører at primærpåstanden er gyldighet, og sekundærpåstanden er fullstendighet. Og så vil jeg da i tillegg også sjekke periodisering her. Og da har jeg gjort det her. Nå er periodisering fortsatt ikke noe stort poeng her da. For det står ikke noe særlig om periodisering. Men jeg tar det med her nå med en liten skrift, bare for å liksom være komplett da. Bare for å fylle oppskriften min. Så skriver jeg den mest sentrale påstanden for varekjøpet. Du kan godt si debetposten varekjøp. Du kan godt i resultatregnskapet er gyldighet. Den vanligste substanshandlingen. Her får jeg fram på en måte at jeg kan teorien da. Sant? Får fram substanshandlingen for gyldighet er å valge ut en del inngående fakturer og kontrollere det mot dokumentasjonen av mottatte varer, vanligvis får man en pakkseddel. Det er på en måte, det er en måte å si at her vet de hva som egentlig gjøres. I stedet for bare gyldighetskontroll. Altså, prøv å være litt beskrivende, ikke bare ikke for stikkordsmessig. Her mangler pakkseddel fordi den er kastet, men revisor kan i stedet kontrollere mot inngående registrering i varelagersystemet. Jeg mener at den siste setningen der sier hvordan risikoforholdet påvirker revisjonen din, for at du har ikke pakkseddel, du må finne noe annet å kontrollere mot. Banalt kanskje, men vel, vel, sånn er det. Manglende kontroll av pris, da sa jeg at, husker jeg var inne på her, ofte når vi tar den her da, gyldighet, så tar vi også samtidig nøyaktighet og kanskje klassifisering når vi først er i det rennet. Og der var jo poenget det at han er nå attestasjon, altså beskrivelse av attestasjon var innmari upresis, var innmari sånn attesteres, ja. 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 Mm. Nei, og da, altså det, du kan si at det, du må på en måte bare vente til varelagertellingen før du egentlig får svar på det da. Ja. Det, sant? For, ja. Og det du sier der, altså poenget er at du, hvis det er, altså hvis det som er meldt inn i varelagret er feil da, altså, og fakturaen ikke stemmer, så er jo på en måte du, det endelige svaret finner du ikke før på varelagertellingen, og det, du argumenterer jo der nok en gang for at den blir innmari viktig og avgjørende. Ja. Ja. Så det, ja. Mm. Ja da, det kunne vært påpekt der. Men da blir det jo ikke så, det kan se ut som det er mer gyldig enn det her. Ja, det kan du si. Men det er i hvert fall en måte å, altså i den, altså i den grad du kan sjekke, foreta en gyldighetstransaksjon her, så må det være mot det her, men det er ikke noe full gyldighet før du også får sjekke om det da ikke er avvik på varelager. Ja. Mm. Nei, men det er helt korrekt. Det er helt korrekt. Det er bra. Så det kunne vært påpekt her at, at det ikke er fullgod, men i hvert fall en delvis dekning av gyldighet da, men at den endelige svaret kommer når du har telt varelagret. Ja. Og ikke finn manko der. Det kan hende du skal gjøre det. Ja, det kommer egentlig litt lenger ned der da. Men også sant, var det to ting. Altså, vi nevnte jo dette med mottak pris. Sant? At han hadde heller ikke kontrollert pris når han attesterte. Og det må vi kompensere da med substanshandling. Det er logikken her. Sant? Manglende kontroll av pris for attestasjon og inngående fakturer gjør at det blir viktig for revisor selv å foreta priskontroller. Ved å kontrollere de samme inngående fakturene som her oppe, under gyldighet mot prislista, vil revisor dekke regnskapsposten nøyaktighet, og for å kontrollere de for riktig konto, vil regnskapsposten klassifikasjon dekkes. Altså poenget er at når du først tar fram en 10 bilag eller noen inngående faktura, så tar du ikke bare sjekke gyldighet, så legger tilbake, og så tar du fram igjen og sjekker nøyaktighet. Du sjekker jo alle tre påstandene når du først har dem fremme. Og så tar jeg med dette med periodisering bare for å bruke oppskriften min, men her er ikke det så viktig, for det står ingenting spesielt om periodisering. Men jeg bare tar det med bare for å illustrere, og da illustrerer det på en måte som jeg har sagt dere før, at når vi foretar periodiseringskontroller på innkjøpsområdet, eller for varekjøp, så er utgangspunktet inngående fakturer like for et års slutt, som avstemmes mot fysisk bevegelse, at det stemmer. Kontrollere for et tidspunkt, altså her nå er et eksempel på at du kan være litt utførlig når du beskriver handlinger. Ikke bare skrive bør utføre periodiseringskontroller. Vær litt verbalt utførlig. Kontrollere tidspunkt for bokføring, samsvar med overgang av risikokontroll, vanligvis dokumentert ved data på pakkseddel, jamfør NRS veiledning, regnskapsføring av inntekt som vi hadde i høst.
I og med at pakkskjermene kastet, blir dette vann umulig, men det kan hende at data for overgang og risikokontroll i stedet kan finnes for å se på data for innmelding i varelagersystemet. Så her gjentar det samme seg da, at pakkseddelen må erstattes med innmelding i systemet. Periodiseringskontrollen med, koordineres med tilsvarende handling på lagerområdet, og da kan vi jo ta den med samme for varelager. Den har jeg da tatt til slutt her. Og da står det at her vil utgangspunktet være fysisk bevegelse mot inngående faktura. Problemet er at pakkseddel kastes på samme måte, samme problem som for varekjøp. Arbeid må koordineres med samme for varekjøp. Du gjør jo ikke, altså du treffer på de samme transaksjonene begge gangene, så du gjør det ikke to ganger. Og så kommer det som vi berørte i forhold til revisjonsberetningen i stad. Hvis varetellingen avdekker mange avvik, hvis transaksjonsvolumet er stort og eller manglende kontrollspor, kan det være vanskelig å oppnå betryggende sikkerhet for gyldighet og periodisering av varekostnaden. Og det kan da medføre en revisjonsberetning med forbehold. Eller med en uttalelse om at du ikke kan uttale det. For usikkerheten er så stor. Hvordan det håndteres, det kommer vi tilbake til under revisjonsberetning. Og til slutt så vil jeg bare tatt med som en parentes. Regnskapspåstanden fullstendighet for varekjøpet dekkes gjennom fullstendighetskontroll av motposten leverandørgjeld som følge av at det kun er en leverandør, er det enkelt å få bekreftet fullstendigheten gjennom en forespørsel til denne leverandøren. Det er også et sånn observant moment. Her har vi bare en kjedeleverandør, og da er det jo innmari enkelt å gjennomføre en leverandørforespørsel. I den grad selskapet ikke allerede har gjort det. Du nevnte dette med ISA, og her har jeg vært relativt personlig med referanse til ISA, men her kommer i hvert fall enda. Ja. Jeg kunne jo selvsagt hatt det mer inne lenger opp også, knyttet til for eksempel, kunne vært en god innledning her, helt øverst der, knyttet til risikovurderingen, med henvisning til ISA 315. Ja, logikken der, altså i 315 sånn, så har du jo risikovurdering, og 330 så har du risikohåndtering. Og risikohåndteringen, vi har to måter å håndtere risikoen på, grovt sett, og det er test og kontroller, og det er substanshandlinger. Det er det som er risikohåndtering. Så gjennomfører jeg samme logikken for varelager. Starter med bruttofortjenesten, den har vi tatt før. Og så står det at få avvik indikerer at mottatte varer har vært i samsvar med pakkesedlene, hvis det er få avvik da. Det at mottatte varer ikke avstemmes mot pakkesedlene, gjør likevel at varetellingen blir helt sentral. Det har vi sagt mange, det er mange moment i argumentasjonen tidligere, som gjør at den er viktig. Revisor bør legge betydelig vekt på å kontrollere kvaliteten av varetellingen. Gjennom kvantumskontroller med utgangspunkt, ene veien så blir det eksistens, og andre veien fullstendighet. Dette har vi tatt før, knyttet til varelager, sant? Så du kan si det vi sjekker her, primært er jo eksistens. Sekundært er fullstendighet, men det er ofte på en... Ja, her snakker vi egentlig ikke om sekundærpåstand for varelager på samme måte. Og det er ofte at vi tar... Vi må jo teste varelagere begge veier, selv om det er den der som er viktigst for oss da. Jeg bruker å ta det eksempelet at, og grunnen, ja, jeg kunne sagt mye her, grunnen til at eksistenskontroll av varelagret er viktig, ja, kan godt sett, om du setter den her, eller om du setter den som nummer to her, det er det samme, men du sjekker begge veier når du først holder på. Og grunnen til at eksistenskontrollen, at eksistens, når det gjelder varelagret, at eksistens er viktig enn fullstendighet, det er erstatningsansvaret. Og jeg bruker å ta følgende enkle eksempel, jeg har sikkert sagt det her før, men bare tar det en gang til. Hvis du har et varelager som er bokført med 1 million, og som banken har pant i, og så oppdager du det at søren, det varelagret er jo egentlig bare verdt 700 000, fordi at det var noen tomme pappesker gutt, som ikke oppdaget. Altså manglende eksistens. Da vil du svette mer i forhold til at banken har pant i det varelager som du trodde var verdt 1 million, enn om du plutselig oppdager egentlig skulle varelaget vært 1,2 millioner, for da kan vare oppe på et loft som vi glemte å telle med. Det ville ikke vært så fundamentalt for det i forhold til banken. Banken ville jo være glad til han hvis varelaget var verdt mer enn det de egentlig var glad over, men de ville ikke vært spesielt glad hvis det var verdt mindre. Derfor henger dette at vi fokuserer på eksistens her sammen med erstatningsansvaret.
genom observation och det ofta att egentligen detta med ukrans var en av som hade med där nog detta med såna lappar farga lappar olika färger på olika år. För det är klart att också varlagertärningar kan vara en ganska viktig indikation i förhåll till ukrans. Hvis du ser att det stöper på varandra sånt så är det jo en dålig indikation. Så varlagertärningar också viktig i förhåll till värdsättelse alltså ukrans. Så står det, manglende kontroll av pakkseden mot bestilling øker som nevnt overfor risiko for ukrans i varelagret. Også en automatisk bestillingsrutine som kan medføre økt risiko for ukrans. Det var jo sånne ting vi hadde med i matrisa vår. For eksempel ved at det bestilles en ny forsyning av en vare som på vei ut av markedet. Revisor bør derfor legge vekt på ukransvurdering av varelagret ved årsslutt. For øvrig er uoverensstemmelse mellom bestilling og varemottak et forvaltningsproblem som ligger utenfor revisjonsområdet. Det som vi reviderer egentlig et regnskap med alle de ineffektivitetene som er gjort. Så vi ser ikke så mye på det, vi ser mer på korrektheten av det regnskapet som ligger framlagt. Så kommer da neste punkt, verdsettelse. Verdsettelsen av varelagret må kontrollere effekten av foretakets halvårige oppdatering av prisregister i forhold til regnskapslovens bestemmelser. Tatt det rimelig kort av det som vi nevnte i stad. Og det er som sagt ganske nesten ingen som var innom den der. Altså hvordan den halvårige oppdateringen av prisen, hvordan påvirker den? Hvor stor feil medfører den i balanseført verdi av varelagret? Men det er jo viktig å tenke på at varelagret det er ikke bare kvantum, men det er også pris. Eller anskaffelseskost da, egentlig. Og å splitte på den måten kan jo gi en indikasjon en være til hjelp for det her da. Andre forhold, da nevner jeg dette med tilgangskontrollene som jeg nevnte før. Og så til slutt så nevner jeg dette med den bruk av serviceorganisasjonen. Revisor må vurdere hvordan regnskapsførers arbeid vil påvirke revisjonen, eventuelt innhente opplysninger om dennes regnskap og kontrollsystem. ISA 402 gjelder der da. Men som sagt så er ikke det, så det å innhente en sånn bekreftelse eller uttalelse fra revisor. I regnskapsførerselskapet for eksempel så vanlig praksis, og grunnen til det er altså at det står at hvis du ikke har innhentet kunnskap eller kjennskap til regnskapsførerselskap eller serviceorganisasjon på annen måte, så skal du be om en uttalelse. Det står i punkt 12, tror jeg, i ISA 402, at det er kun dersom du ikke hadde tilegnet deg kunnskap på annen måte, at du må be om en uttalelse. Og som jeg nevnte dere før, så er bruk av sånne uttalelser ganske lite vanlig praksis. Det viser at det er ganske sjelden at man innhenter en uttalelse, for eksempel fra revisor i regnskapsførerselskapet. Ja, en ting som jeg har lyst til å avslutte i løpet av dagene, delvis nå etter før og delvis etter midtimen da, hvor vi skal ha denne prøven. Det som, ja, jeg skal ta litt det som skjer etterpå, men kan dere bla opp i ordlista dere, så jeg bare har lyst til å sjekke om vi har gått igjennom en del referanser her. Og dere har den grå utgaven, sant? Ja. Ja. Årets utgave er grønn. For den som har måttet ha interesse. Den er kommet nå. Hvis dere blar på side 49, har dere noen referanse foran analytiske handlinger? Det første punktet er. Foran der så kan dere da sette ISA 520. ISA 520, den egen standard for analytiske handlinger som vi skal komme litt tilbake til.
På slutten av kurset så kommer jeg til å ha en sånn PowerPoint hvor jeg går gjennom alle standardene. Det vil si en del av dem vil jeg da hoppe ganske glatt over, for noen har vi vært innom i underveis. Men da skal vi på en måte ha en dekning slik at dere får litt kjennskap til alle sammen. En del av dem har vi vært innom underveis da. Applikasjonskontroller, lenger nede, der har dere en referanse, har dere ikke? ISA 315A105, stemmer det? Har dere ikke gjort det? Hva har vi holdt på med under IT-revisjonen da? Foran applikasjonskontroller, midt på siden, der skriver dere ISA. Har dere ikke det altså? Og så, hva sa jeg? A124, eller noe sånt, skal vi se. A105 mener jeg. Vil det si altså at hvis dere da blar på generelle kontroller, generelle IT-kontroller litt lenger bak, på side 53, så har dere ikke noen referanse der heller? Hæ? Åja, nei, der kan dere ha ISA 315, A104, under generelle kontroller. A104, de kommer foran. Hvis dere nå blar tilbake til side 49, har dere noe under der har dere ingenting foran arbeidsvesenlighet? Nei. Det skal vi ta nå. Det ble litt endringer her, skjønner jeg. Ja, der kan dere sette ISA 320.9. ISA 320.9. På arbeidsvesenlighet. Kan dere bla to sider lenger frem, på side 52? Nest siste uttrykk der, det er forretningsrisiko, stemmer det? Kan dere foran den skrive ISA 315-4B? Ja, og så kan dere også blande på side 54, helt øverst der. Det er noe vi ikke har kommet til enda, men vi skal ta senere. Gjennomgripende, det er et innmari sentralt ord i forhold til revisjonsberetninga, som vi skal komme til. Og der kan dere skrive ISA 705-5. Altså ISA 705.5, altså, eller 5 da, komma 5. Ja, så skal vi ta resten etterpå, tror jeg. For dere trenger kvarters pause nå, frem til flerveistesten. Jeg har gjort den obligatorisk her da, så sannsynligvis, det som skjer, at dere skal ha en flerveistest nå klokka 10:45. Dere bruker en halvtime til en tre kvarter på den, men i hvert fall så ja, kan jeg få lov å levere frem til klokka 10:45 da, for jeg begynner forelesningen etterpå 10:45. Og da går vi gjennom igjen. Så dere bare leverer her når dere går, så forhåpentligvis så klarer vi det rett underveis. Og så får dere tilbake før vi begynner gjennomgang klokka 10:45. Den gjennomgangen blir sannsynligvis ikke tatt opp, fordi at det er en obligatorisk test, og det er ikke alle som har tatt den. Og da er det litt dumt å legge den ut. Sånn? Ja, i hvert fall dere to kan i hvert fall sitte på hver kant eller noe sånt.
Og dere tre bak der bør kanskje flytte Sofia noe sånn over på... Revisors håndbok er tillatt, ja. Det er akkurat som, den er også tillatt eksamen, så da simulerer vi det. Og det er jo plenty plass her da. Det er bare en liten ting som vi skal si til dere, skal vi se. For at, det er nemlig to spørsmål om fortsatt drift, og det har ikke vi hatt enda, sant? Så da kan dere få... Ja, men jeg har ikke gjennomgått tema revisjon av det. Sant? Og da kan dere få to gratispoeng da. For det gjelder spørsmål. Jeg glemte å ta dem ut, sant? For vi har ikke gjennomgått det i år. Det har vi gjort før. Jeg flyttet litt på det. Det vil si at i spørsmål 33... Nei, 34... Spørsmål 34, der skal svaret være A, og i spørsmål 35, der skal svaret være... Har dere hørt om en revisors handleplikt i henhold til hvilken lov? Ja, kanskje ikke skal være oppgi det? Nå har jeg oppgitt det, ja. Skal dere finne ut hva slags lov det er, når dere løser det, men i hvert fall svaret C. Revisors handleplikt, det har ikke vært borte i rettslære, tenker jeg. Men de to der skal få oppgi, da. Og for å bestå, så forlanges det minst 20 av 50 rette. Det vil si nå det er 18 da. Så litt snill i år. Så da møtes vi en kvart over. Og så som sagt, spre dere litt da.